Føroyska King James av føroyskum. Hvort tykkum dama det ella oi. Av føroyskum. Hentan hon skriver føroyskum. Det føroyskt mål. Sier det heter engst aktut, heter uslengst aktut. Og så er det at tid som tåsa først, det er at de tåsa ikke godt først. Tid tåsa først dangst aktut. Sera dangst aktut. Jeg har lyst først hvordan det var, åren det var under nekrare avvurskan av danskon. Og gjennom brevasavnet etter Richard Long, gammalt brevasavn i Førjun. Det var fra 1300 og først til 1400. Ikke år som byrja på B, eller for, eller som enda i ilse, eller nekka tøylukt. Det var alt røynår, røyn, føresk år. Du kjente jo alle årene i atter. Til førest. Og tid som tås av førest, det er til for ytla vi føreskon. De kunde godt vanda det kun betre og tåsa rattar enn hva det gjerra. Og til tåla til, og til forstanda til, til skilja til, og kalla til førest, som vanligt førest, som fullt av bæg danskon og enskon slett i åren. Det tåla de et førest. Ja, hvor det førest? Ja, tog som hold det førest. Årene førest. Det ikke dansk. Selv om det akkurat dansk år, akkurat engst år, så ja, førest dette. Det 40%, 50% røgnføresk år, og det føresk mållæra som hold. Men selv her det avvandaie. De kallar til førest som vanligt førest. De kallar havnamal for førest. Som vanliga bent, og de ikke vita hva det kjen og en tøyk Tver tøykar, sier de. Da det tver tøyker, sjåvande. Og så synes jeg disse bautjen her, de sier, hette ikke førest. Det er uslengst. Og ANDI-endingen hadde så bønt ur enskon. Hette halv engst, halv uslengst, hette ikke førest. Det ikke givet noen under føreska bøybel. Påstandet her, jo. Hette førest. Hette ikke engst. Hette ikke uslengst. Hette ikke en gang gammal førest. Hette et konstruera mål til bøyblene. Hette konstruera bøybliomål. Bygge og grunderleie av Widerøe og Dal, som så. Tar ikke synder av djerveløygene av Widerøe, som han utelett kanskje i bøyblene, som han hei kanskje i skriving, og synder av tog, men tau ikke så lengt at du ikke kan skilja det. Widerøe brukte år og i sønne parti av Dals bøybel, som du slett ikke skiljer. Så som tror hever omgangskund. Jeg leser hans av bøyblene i 21 år. Jeg visste ikke hva så merker før jeg flyttet til Islands. Til sau, og til tann som tror, så som tror. Jeg skilte det omgang til annars, og jeg har omgang chans å skilja det. Men årene i hesare bøyblene, før King James, de aller fleste torfur årene tegjer samansett av lijon som to annars skilur. Det kallast av enskon cognitive scaffolding. Jeg tog det til fætanarlia, eller fætanarli padlabygging. Det bygger av det som du langt fætar, du fætar hetta, og ta nasta, og ta nasta. Trudger til 4 lier samansetter, til at lysa ter just hva det som du vil sia. Hvor som helst i øynene året,
Kvarjer som helst i øynene året. Kvarjon som helst i øynene året. Det er bedre og nærmere å lese, ta det sammen. Det det. Så det ut i gamle danskåsene. Hvem som helst i øynene året. Og det var en trend først i reformasjonene. Ta i reformasjonene er funnet seg sted, og renessansen og menn for å lese grikst og så litt. At det gjør det her, ikke bare av enskene, men av øren europeiske malen, at det ble gjort. Vi avverskan, eller fra avverskan ur griskon og latoinen, her som du gjør det her, av griskon. Du setter ord sammen, ta det værlugga som øyn, ta sitter i høtten og bor som øyn tanke, kall du det sunter, så det spjatt. Stedet for kall du det sammen, så det hatta, og så det kjødder i avgrøtt. Hatta og det nasta, og stedet for det løste sunter, det er straunare. Det er straunare. Og til skylder vel til du leser hver som helst. Og tror han kan se det for. Du ikke se det for nå. Nå har du sett det. Og hver er så i øynene året. Hver igjen i øynene året. Og så videre. Og som du vel hever se, så her fremst i hese her bøk, høyla og bøk. En åraliste, han her. Han så jo, skal jeg si at her, VI, til altså innløyende sujo nummer 6. Nudj år, lånår og torfurår. Så kan du lese det her. Det allra flesto, er jo her, skrasett. Om så onker gloppen forboi, da fram vi, så kan du skilja teg vi at lesa bøkene, og vi at, hvis du leser at her slart opp og ned reglelige, så først du tankegångene inn, og teg årene som tar ikke stand i hesten årelistanen, teg lujtjast onkrun av hesten årene her, og du kanst skilja alt. Bokstavlig alt. Leser du hesa bøkene her, føresko King James, reglulige, og i nekra manager, holdt år, brukar du henne til tog bibellesna, så kommer det a lustna i der, skudjene færre at skratna, himmelen åpnast, himmelen verer oppleten i her, og himmelen skal jaus gods, kommer a lyse om a livet i galen, og du kommer a skilja hvert og et år herui, hvert og et år, ja. Og her jo trygt til edle øy, onkrar hendinga slettur, enn ta danskar. Her stendur og her til dømes året betush, øynastan, betush, hvor skulle det tro tøy? Ja, det stod øyna for jeg vet ikke om jeg har rønnsat av bortur, men lukka meg ikke, her det onkur år som byrja vi for gongelig lodge. Og her man kunde arbeid, vet du, og finne det forre borstur, og så du hei akkur rundt første år. Men jeg leier meg ikke en gang etter du. Jeg tolte til, ok, at det stender her, la færre. Jeg slå alltid opp i Bibelen til Dahl og Viktor, og så det som stod her, og så det også til man hever lise Bibeluna av føreskund, og så nek var at og onkur år det bare kommet inn, altså. Ja, det bare så. Men fortepelse køyr av bokvald. Etla forteping, vekk vi tog. Og det glætan. Nekva stan Bibelen tja Dahl og Viktor, og nekv betri enn tann tja Viktor. Nekv betri. Men på somma matar Bibelen tja Viktor betri. Men henne er best. Hon bedre enn der boar. Hon bedre enn der boar samanlagt. Jeg vil si der til. Hetta Bibelian av føreskon. Hinnar du ikke.
Hinar eru tvei alexandrisk skrell av tån Bibeln. Fotlar i liggen, fotlar i renglæro, fotlar i manglun, fotlar i foilun. Og det kan prekvast. Det kan prekvast. Hei du tøyma av lortet meg. Jeg har prekvat det sækliga. Og en husmøte i Gjørskveld i en tå. Du siste husmøte noen. Hvert 8. oktober. FKJ husmøte 8. oktober. Du kan sutja det ut i heimasugene det her. FKJFO. FKJFO. Hon for kjv.fo. Nu har hon inte fkj.fo. Det siste året. Men en ta nu skriver du kjv.fo så kommer du inn av fkj.fo. Så til det som jeg vil si at det morgon, til det at føreska King James av føreskon. Du kan sko si at det gjør det akkurat som du vil, at det er sin snedut mål. Ja, og i mån til kvart. Og i mån til snakkemål tjattekon, ja, det er virkelig snedut mål. Det er virkelig dangst og vannaligt, og vanta, og gong bæra for kjertan ved. Jeg skal si at jeg har samla og byggt, og alt det som jeg void rett og rønt og godt. Jeg stand i A-tøy, og jeg har røst med A-tøy. Jeg har stand i A-tøy, altså, ta jeg sier så sier jeg, så mener jeg, og i bibelarbeidet, ta jeg George First King James. Så har vi steg i A-tøy, men røstene opp, og punkt her enn ta. Opp her til som enska King James hon oma fyrir engst talemål. Hon enda oma fyrir engst talemål så som det var 1611. Hon oma fyrir det. Men tau ikkje himmelhøgt oma fyrir. Altså ikkje så at du har en chans hever, hon jo enskun. Men hon opp hevja av hon enskun, tignarmålet. Du kan sige kansleriskun, men mer enn det, nei, jeg vil si godligen male. Og til enda bautjen her, hun av godligen male. Altså, hun av godligere male enn hva jeg tåser til daglig. Jeg tåser ikke. Ser steklig godt først mal, men jeg doer det. Jeg vet hva et godt først mal og imot til det vanlige. Det ikke alltid man legger seg sånn etter det, at akkurat strempa etter at tåsa så rævlig godt mal alltid. Man sletter oss inte, og anser man seg ikke, så kommer det inn, og så kanskje gjør man det oi så nekv. Men Bibelen, hon skal være ærvelse. Og her det et vers som jeg ofte viser at det Hebreerbrevet 26. Tøy ein slukur høvesprestor sama i okkon. Sama i til sømte. Sama i okkon. Det var sameligt. Ikke bare sømeligt, men sameligt. Ja, vi finner en slukan høvesprest. Sameligt. Such an high priest behooved us. Sama i okkon. Så det nøye i vresten åren her. Sama i. Det nøye fullt år. Samai. Og det særstakt. Du kan se det for, men du skiljer det. Og et år og i Bibelen bedre hvis du ikke vil se det for, men skiljer det. Så det just det som skal brukes. Samai okkon, som høylavur, møynaleisur, eudolkavur, etskildur fra syndarum, og gjørdur hagre enn himnaner. 5 ting. J-E-S-O-S. 5. At Jesu navn. Okkar høvesprester høylaver, han møynaleisur, eudolkavur, etskildur fra syndarum. Han ikke fullkomlig innvastrar bare vid det. Han ferast tar av middelum, men han røyser der opp. Han fyrirgever, han grøyer,
Han lærer dør, han tørra mittlum, men han ikke åkt vi tør. Torgun blå åkt vi, han! Vi har takket med honom, og så han kommer inn i tørra hjert og bor ut av honom, og fyller dør hvis han holder anda, til noe helt annet. Men han ætskilt fra syndaron, og gjørdur hagri enn himnaner. Hette han som bøtjen snur seg om. Hette han som giv okkur bøtjena. Ja, så skal hans bøk være her, lykka. Hon skal være høylav, møgnaleis, og dolka, ætskilt fra syndaron, til ætskilt fra sin høyme. At det faktisk ikke først skal bøybelfelle a skilja. Men tar vil jeg hava bara oi høymen. Oi skrepene, omkan du betur. Og gjør det hagre enn himnaner. Hagre enn himnaner. Guds ord i himne, til og med er grunnfest i himne. Det? Halleluja. Salmer 119, vers 94. Om æver og herre tøyt år grunnfest og i himne. Gjør det hagre enn himnaner, Guds år grunnfest hver og i himne. Så sier de om te bæra ta opprunalige, hebraiskon og griskon. Nei, Guds år kan tøyast. Til øyn av gaven andans, til tungetale og tøying, og til tungetale og tøying og i samkommende, men at han gav til at han kunne tåsa, malen til øren som det ikke dutto, men som anden tala i jøkkentår. Ja, kan anden djeva til gavene, så kan han også djeva til at Guds år vil tøyt til andre mal. Det støynbøyt i høtten hvis det talte til at god og givet sitt år hebraiskon og griskon, og vi alle høymer skal lære hebraisk og griksk, for vi behøver å kunne lese det. Det passer ikke. God vil at hans år skal være tøyt, rønt og rett til øll mal av gjørende. Øysen i til først, og det det loksens og i først King James, ikke og jeg skrepp på Bibelen til alle Victor. Gjør så vel.